Under sofaen. Nei, vet du hva? Den, ja. Det var veldig close. Det var veldig close. Ja. Kan vi begynne? Kan vi øve litt først? Jeg er ikke peiling på hva jeg skal gjøre for noe her. Er det bare du? God jul! Hei! Hallo alle sammen! Hvorfor har jeg med dere på julekalenderen vår i dag? Nei, det lurte vi mye på, men det blir sikkert veldig bra. I dag er jeg med Inge og Line, som jobber på lageret til Umbrol. Og grunnen til at jeg er med de i dag, er fordi det er... Fri frakt! Fri frakt, da!